Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. Nå er det jo en liten stund siden jeg har lagt ut en video. Det er en veldig god stund. Men det er ganske mye som har skjedd i det siste, så jeg tenkte egentlig bare å komme med en liten oppdatering. Som dere vet så har jeg bodd i Oslo det siste halvåret. Jeg flyttet, skulle studere psykologi på UiO. Jeg har trivdes veldig godt på selve studiet. Jeg synes det har vært et kjempekjekt studie. Jeg skal fortsette altså, nå har du sagt at jeg skal slutte, men jeg skal fortsette. Men det var altså sånn at når jeg flyttet til Oslo, så skjedde alt veldig, veldig fort. Dette her har jeg forklart i en video litt lenger ned. Sander kom ikke inn, jeg måtte flytte alene, det ble en leilighet som var veldig langt vekk fra alt og alle. Så jeg kom liksom aldri inn i det der studentmiljøet som du gjerne vil kjenne på når du er student. Og det gjorde at jeg trivdes ikke så veldig godt i byen når det kom til alt sånn sosialt, alt utenom det å studere på en måte. Det ble veldig mye tid som ble satt av til å lese, og det måtte jeg jo, for det ene emnet mitt var gedigent. Jeg får vel sensuren i løpet av dagen, og jeg kjenner jeg gruer meg skikkelig, for jeg vet ikke helt hvordan denne eksamen gikk. Men jeg håper det er bra, og jeg skal selvfølgelig fortsette dette året. Men det har seg sånn at jeg tok avgjørelsen om å flytte hjem til hjembyen min, altså Haugesund. Og jeg skal da studere hjemmefra, faktisk. Siden muligheten var der, det går liksom an å ha selvstudium på de emnene jeg skal ta dette semesteret. Og da tenkte jeg at det var noe jeg ville prøve ut. For jeg er såpass selvdisciplinert at jeg vet at jeg kan klare å lage meg gode rutiner her hjemme med å sette meg ned noen timer og lese 12 notater, hva det måtte være, samtidig som jeg kan ha det sosiale livet, så jeg følte jeg ikke hadde når jeg var i Oslo. Jeg var veldig, veldig ensom. Jeg kjente at den psykiske helsen ikke var på topp, på en måte. Jeg har jo kjent på dette før. Og da tenkte jeg at det var det beste, egentlig, å flytte hjem. Det var jo selvfølgelig veldig dyrt å bo i Oslo alene. Ha en leilighet for meg selv. Og ja, det er jo mye jeg kunne gjort for å gjøre det bedre. Jeg kunne flytte i et kollektiv. Jeg kunne flytte nærmere sentrum. Men et semester er liksom bare på 3 måneder. Altså, jeg har ferie frem til 15. januar, tror jeg. Og så er liksom semester ferdig i mai, og da er det sånn, skal du gidde å flytte? Jeg hadde jo masse møbler, skal jeg gidde å flytte det til en ny leilighet? Når jeg liksom bare kunne flytte det hjem, på en måte. Så jeg synes jo det er veldig trist. Jeg likte veldig godt Oslo som en by, og det var mye jeg hadde lyst til å gjøre, men jeg følte ikke at jeg passte inn, på en måte. Jeg sliter veldig mye når det kommer til sånn sosialt, bare det å sitte alene på en kafé synes jeg er veldig, veldig vanskelig, samtidig som jeg synes det er vanskelig å få nye venner. Jeg fikk noen veldig gode venninner som jeg kommer til å reise bort og besøke, og jeg kommer selvfølgelig til å pendle litt etter frem til Oslo, så det var liksom ikke det som var problemet, men sant? De hadde sine venner, de var fra Oslo-området, så de hadde sine venner, sin familie, kjærester og så videre, og så ble det kanskje til at jeg satt veldig mye alene på kveldene. Og nei, det var egentlig ikke så gøy, om jeg kan si det på den måten. Så da tok jeg den avgjørelsen med å flytte hjem. Så dette semesteret, så ja, skal jeg altså studere hjemmefra, og jeg vet ikke hvor turen til å gå. Jeg har jo aldri gjort dette før. Men det blir jo på en måte som et nettstudie da. Og så reiser jeg ned der når det er eksamener. Og det er ingen problem for meg å reise her fra Haugesund til Oslo, når flyet tar 45 minutter. Og ja, nå er jeg jo kjent i Oslo by jo, så det er liksom, det blir ingen problem. Nå er planen å lage meg en god rutine når det kommer til det å lese, men også tenke på hvor viktig det er med det sosiale. Etter å ha studert psykologi så har jeg funnet ut ganske mye om meg selv. Ikke sånn at jeg skal prøve å diagnostisere meg selv og sånt, men jeg har lært veldig mye, og det som er så kjekt med det studiet er jo at du kan relatere det til hverdagen din, til din verden, til hvordan du er, til hvordan det rundt deg er. Og ja, det er veldig spennende, og det er derfor jeg kommer til å fortsette ut dette året, sånn at jeg i hvert fall får et årsstudium i psykologi.
Og så får jeg se hva jeg gjør etterpå. Altså, jeg har tenkt veldig mye i det siste, hva jeg egentlig vil gjøre. Og jeg aner ikke. Jeg aner ikke hva jeg vil studere. Jeg aner ikke hva jeg vil bli. Du får liksom høre om lege, sykepleier, lærer, barnehagelærer. De typiske tingene, men det er så mye du kan bli i denne verden. Men du hører bare ikke om det, og kanskje jeg en dag blir tøff nok til å bare satse 100% på det jeg vil. Det er bare at akkurat nå har jeg ingenting jeg absolutt vil. Og jeg er så misunnelig på de som allerede er godt i gang med studiene sine, som har en plan, som vet hva de vil med livet. For jeg aner ikke allikevel som jeg bare har lyst til å bli ferdig. Det er vanskelig, altså. Nei, ok, nok snakk om det. Nå ble det. Dette kunne vært en egen video hvis jeg selv. Jeg skulle bare oppdatere. Jeg har flyttet hjem. Jeg kommer til å fortsette her på psykologi. Jeg synes det er veldig gøy. Jeg har malt veggen min, som dere kanskje kan se. Jeg har fått en grønn vegg på rommet. Og det kommer i en video, tenker jeg, en litt sånn room tour, volume, hva da. Jeg vet ikke hvor mange jeg har lagt til deg. Men uansett, jeg vet at dere liker det. Og ja, det har vært jul, herregud, vi er godt inn i januar allerede. Det er bare noen uker, to uker, til jeg blir 20 år. Alle vennene mine har jo vært 20 i et år nå, så jeg gleder meg til jeg endelig blir 20 selv. Mamma, det har vært jul, jeg har vært syk hele jula, så jeg føler at hele denne ferien bare har flytt av gårde. Altså, jeg fikk en skikkelig, skikkelig virus i kroppen, om det kan være influensa eller hva det har vært. Det er lenge siden jeg var så syk. Men det var feber, det var hosting. Jeg hostet så mye at jeg brakk meg til jeg spunte, liksom. Jeg feber, svettet, frøs, og bare absolutt tappet for energi. Og jeg kjenner at jeg har vært tappet for energi hele tiden. Den dagen jeg var ferdig med første eksamen, det var... Ja, jeg var jo selvfølgelig i eksamensperioden, jeg var det egentlig lenge før eksamen, men den dagen jeg leverte den eksamenen, psykologieksamenen, så har ikke jeg hatt energi. Frem til nå, i dag er det 8. januar, så det er faktisk, det er akkurat en måned uten å liksom hatt noe som helst form for energi. Det har liksom ikke vært de fineste månedene. Og nå ser jeg egentlig bare frem til et helt nytt år, en helt ny start, en blanke ark. Endelig er jeg på bedringens vei, liksom. Og jeg har tatt meg en skikkelig pause fra sosiale medier, absolutt alt, egentlig. Altså, jeg er jo sånn ghost, så går inn og sjekker alt og sånt, men det å legge et bilde på Instagram, Snapchat, Facebook, ikke at jeg legger ut så mye der, men likevel. Bloggen har jeg sagt helt fra meg i over en måned nå. YouTube har jeg lagt litt fra meg, og det har vært veldig deilig. Men nå jeg har vært veldig sånn, med tanke på, liksom, på hva jeg egentlig skal gjøre med det, fordi dette året har jeg jo ikke hatt tid, fordi jeg har via all min tid til studier, og jeg bodde i en leilighet uten noe dagslys. Og, nei, jeg har mistet all motivasjonen til det å blogge, å lage videoer og så videre. Det at jeg var alene, ingen kunne hjelpe meg. Nei. Men nå tror jeg motivasjonen er opp igjen, i hvert fall litt. Jeg vet bare ikke hvor bra innhold det kommer til å bli, hvor ofte det kommer til å bli, men jeg har lyst til å fortsette, og jeg håper dere vil følge meg videre. Jeg ser at jeg får nye subscribers, og det er folk som har trykket inn på bloggen min, og det blir sånn, wow, det er faktisk folk som, det er faktisk folk som følger med. Jeg setter så uendelig stor pris på det, og om jeg skal følge den lille drømmen jeg har, så har jeg selvfølgelig veldig lyst til å bygge meg oppover, og dette sa jeg, dette var nyttårsforsettet mitt i fjor, men jeg har veldig lyst til å satse litt. Det er bare den tiden og den motivasjonen. Jeg klarer ikke å satse 100% når det skjer så mye annet. Jeg kommer til å jobbe dette året. Jeg kommer til å måtte studere. Jeg har venner, jeg har familie. Det er ikke så enkelt.
sant, hadde jeg hatt hele dagen til å bare lage masse bra content, så hadde jeg selvfølgelig gjort det. Og, men det bare det at jeg ikke helt klarer å gi slipp på alt annet for å satse 100% på det. Så om dere uansett vil følge meg videre med det jeg klarer å komme opp med, så setter jeg uendelig stor pris på det. Jeg har selvfølgelig veldig lyst til å fortsette, jeg har lyst til å gjøre det bra. Så jeg håper virkelig jeg får det til dette året. Nå vet jeg jo ikke hva som skjer dette året, jeg har egentlig ingen forventninger. Og hva jeg kommer til å gjøre til høsten, hva jeg skal i sommer, hva jeg kommer til å gjøre nå i vår. Altså, jeg har ikke peiling. Jeg begynner med blanke ark, for å si det sånn. Nå ble dette en veldig sånn bablevideo. Sorry. mye på hjertet. Og veldig godt å bare sette meg ned i seng med dagslys foran meg og kunne filme en video, fordi ja, nå har jeg akkurat forklart at det er noe jeg elsker å gjøre. Og nå kan dere gjerne skrive hva dere vil se mer av på denne kanalen. Hva dere vil se mer på bloggen min, og så videre. I kommentarfeltet under her, eller personlig, du kan sende meg en melding. Hva vil dere se mer av? Hva er bra? Hva er dårlig? Jeg mottar gjerne kritikk. Jeg gir tips. Alt. Jeg håper dere likte denne videoen, selv om du bare sitter og babler og halvveis er på gråten her, men ja. Gjerne abonner på kanalen min, da blir jeg kjempe glad. Legg igjen en kommentar, trykk på like om du likte videoen, om du liker at jeg sitter og skravler sånn som dette. Det er sikkert lenge til det kommer en ny sånn skravlevideo da, men hvis dere liker det, så gjerne trykk en tommel opp. Ja, vi snakkes nok veldig snart. Ha det!